Rolf Edmund Lund. Født og oppvokst i Hammerfest faktisk, helt frem til jeg var 9 år. Det må jeg innrømme. Så flyttet jeg hit som 9 år gammel, og har bodd i Alta siden. Og føler meg som altaværing, og egentlig en del av Leinan-slekta, som kanskje mange vet om i Alta. Jeg er 57 år og har vært redaktør i Altaposten siden år 2001. Så jeg har lang erfaring. Allerede i 1985 så startet jeg i media, var ung gutt og begynte i Finnmark Dagblad. Og var sportsjournalist i begynnelsen, og ble etter hvert sportsredaktør i Finnmark Dagblad. Og så jobbet jeg der i 3-4 år, og så var veien kort til Altaposten. Og så har jeg gått gradene, vært veldig opptatt av media selvfølgelig, og bygd opp et moderne mediehus i lag med veldig flinke folk. Så allerede etter at jeg startet, så gikk det noen få år, så overtok vi Radio Alta, så startet vi TV Nord. Og siden den gang så har vi blant annet en informasjonskanal som mange kan se på flyplassen eller på Amfi. Der det Altaposten som driver, og så er vi veldig stolt av å eie kvensk avis, Rojan Gaiku, og også en samisk avis, Avir, som jo vi eier i lag med konkurrent Finnmark Dagblad, og noen flere eiere. Og det er noe som vi synes er litt større enn oss selv faktisk, å kunne bidra til å, ja, jeg vil jo si det så sterkt som å berge språket, og det gjelder både det kvenske og det samiske. Så har vi også faktisk vært med å bygge opp en russisk avis, altså Dvarsti Dva i Apatiti. Så vi er veldig stolte av å ha den historien med oss ved siden av det mediehuset vi har bygd opp. Hvis du spør meg om hva jeg er opptatt av, og jeg har vært opptatt av både som liten og som tenåring og i voksen alder, så er nok musikk noe av det som står nærmest. Og veldig mange kjenner meg som musikkanmelder gjennom mange år, og har vært på ufattelig mange konserter, og har anmeldt ufattelig mange plater opp gjennom årene, både i Finnmark Dagblad og i Altaposten faktisk. Der hadde jeg spalte som heter Platelangs i sin tid. Så jeg skrev for andre magasin opp gjennom årene. Sånn at det er noe som kanskje tok for stor plass som tenåring, har jeg ofte tenkt. Men jeg er jo samtidig veldig glad for å ha den interessen, og å være en del av musikkmiljøet har betydd ekstremt mye for meg. Så det er jeg kjempeglad for den dag i dag. Og en stor lidenskap, det er Pink Floyd. Kanskje den gruppa som har fulgt meg mest i alle år. Men det sier jo også at jeg er blitt en veldig gammel gubbe. Ja, så jeg var jo sportsjournalist de første årene, og alle vet at i hvert fall i Alta så er folk ekstremt opptatt av fotball. Så jeg har vært en del av fotballmiljøet selv. Jeg var en brukbar fotball- og håndballspiller som ung gutt, men jeg ble alvorlig syk som 17-åring, og da var den karrieren over, for å si det sånn. Da måtte jeg faktisk skifte nyre, altså ta en nyretransplantasjon, og da var den karrieren over. Men jeg fikk med meg noen år som håndballdommer før jeg sluttet med det da, og gikk knallhardt inn i businessen familie, for jeg ble pappa når jeg var 20 år allerede. Så da var det en fokusskift etter hvert. Så ble man jo trener for sine egne døtre, sånn at fotball har jo vært kanskje det viktigste, men hvis du når du er sportsjournalist i Finnmark, så har vi veldig mange interessante idrettsgrener faktisk, og jeg tenker ikke nødvendigvis bare på ski og hopp, som kanskje alt er kjent for, men ta skutercross, som vi må dekke, hundekjøring. Så jeg var jo som ung journalist vært med på tur med mange av de mest kjente hundekjørerne, og det er jo sånne ting man får oppleve som journalist, som altså du vet på sett og vis aldri hva som venter deg den dagen, og det er noe jeg synes var kanskje det som først og fremst gjorde at jeg hadde en magnetisme mot det å være journalist og det å jobbe i media. Og så tenker jeg når man står opp om morgenen og ønsker å bety noe, så det å være journalist trenger ikke nødvendigvis å være i VG eller
i større aviser, du kan være i lokalaviser, og så gjør du en veldig, veldig viktig jobb for å synliggjøre ting, sørge for at du har et liv i lokalsamfunnet, og ikke minst så må man sette kritisk fokus og ha et samfunnsoppdrag. Og det har betydd veldig, veldig mye for meg opp gjennom årene. Så jeg jo også en type som leser veldig mye, enten det bøker eller aviser, så jeg har digitalt abonnement på i hvert fall 30 aviser. Og så vet jeg at Leeds ganske nært ditt hjerte. Ja, der tar du det opp å si enda videre i forhold til fotballinteressen, men mange tror at det kanskje noe overfladisk greie egentlig, men det også kan man jo si har betydd alt for mye i oppveksten, og det var, kan du si, tidlig på 70-tallet så var jo Leeds United en størrelse. Det begynner å bli en stund siden jeg var på det nivået, for å si det sånn, men jeg med i Leeds United supporterklubb har vært siden jeg var liten gutt egentlig, og har dyrket den interessen veldig, og synes at en lørdag uten å sjekke Leeds-resultatene, det ikke noe tema egentlig, sånn at Leeds United, altså humøret, kan jeg si, ut på ettermiddagen på lørdag ganske sånn, preget av om de har vunnet eller tapt. Du kan bare spørre fruen hva hun tenker rundt det, for det klart at hun ser på meg hvis Leeds har tapt. Og det høres jo vanvittig sprøtt ut, men vi er et resultat av tippekampen og alt som førte med alle kompisene som var i lag, og alle som på en måte var opptatt av fotball, og så hadde du en slags rivalisering uten at vi nødvendigvis var en del av Leeds, men på sett og vis det. Jeg har vært mange ganger på Ellen Road, jeg har vært mange ganger og sett engelsk fotball, og synes den kulturen innbydende for meg, så kan man diskutere om det bra eller dårlig, men Leeds United, det noe som har fulgt meg hele livet faktisk, og det rart å tenke på. Så jeg medlem faktisk i Kirkenes Whites. Vi har ikke så stort miljø her i Alta, men vi de som styrer Altaposten, altså Tor Sara og undertegnere, vi begge Leeds-supportere. Man skulle tro det tar mye tid bare det der, men du vet at jobben en livsstil, så jeg må jo innrømme det at der har jeg brukt, det kan man også si, brukt for mye tid, men det jo en slags, altså det ikke bare spørsmål når du står opp om morgenen, så betyr det noe når du har på å si, fanget av en sak eller interesse, så vil du kunne bruke veldig mye av ettermiddagen på det også. Kanskje for mye, hvis ikke døtrene mine mener i dag, men det som jeg ser gjør en omdreining i mitt liv, det jo at jeg for 7 år siden ble bestefar for første gang, sånn at jeg har han Odin og så Ada, som jo da 7 og 4 år, og så har jo fruen min 2 barnebarn, sånn at jeg regner at jeg har 4 barnebarn, og mange sier at det en dessert i livet, og jeg skjønner hva de mener. Og du kan kanskje føle når du blir rundt 50 år at ok, nå du mett, og nå kan du ta og gire ned og sånt, men det gir en helt ny omdreining i livet å bli bestefar. Det i hvert fall min følelse rundt det. Ja, du har jo hatt lang arbeidskarriere og tenker litt på hjelpemidler. Det vel mye som endret siden du begynte med en skruemaskin, kan jeg tenke meg. Ja, du begynte i Firma Tabla på midten av 80-tallet, så var det jo et fantastisk miljø her i Alta rundt det. Det var folk som Ole Magnus Rapp, Tor Eriksen, Jan og Gunnar Furuli var en periode der, og veldig, veldig dyktig journalist, Bengt Nilsen. Og på den tiden så var det jo sånn at du sendte jo et manus, et papirark over, ikke sant, når du var ferdig med saken, og så sendte du bilder på en sånn valse, og gjorde alt selv. Det var en veldig charme i akkurat den delen, å kunne på en måte produsere alt fra grunnen av. Og så har jo det eksplodert med årene, altså det digitale skiftet har jo vært ekstremt viktig for oss i Altaposten. Vi var tidlig ute med utstyr og
startet både radio og TV, som gjorde at vi fikk både lyd- og bildefiler, ikke sant, på altaposten.no. Allerede fra starten av nesten, og da har det betydd mye for oss, hvilken kapasitet vi har til streaming, det å ha et nettprodukt som vi er fornøyd med, og ikke minst da når du kommer så langt at stoffet plusses, som det heter, altså stoffet på en måte er bak en mur, som journalistene fant på å kalle det i sin tid. Det gjør jo at du må ha noe bak der før du på en måte presenterer produktet. Der var vi veldig tidlig ute i Altaposten og har et ekstremt mange flinke folk som var med på det digitale skiftet. Og mange av dem er jo i andre mediebedrifter i dag, og jeg er kjempestolt av dem, enten det er Arne Reginiussen og Vidar Kristesen i Finnmark Dagblad, eller det andre som jobber i NRK. Jeg har rett bort i Høgge her, så jobber på NRK Alta, så det er veldig, veldig mange som har vært hos meg tidligere. Og jeg kjenner på sett og vis at man er stolt av alle sammen, egentlig. Man følger med hva de gjør, og ser hvor flink de er blitt. Hvis du ikke hadde blitt journalist, hva tenker du? Hadde du noen andre planer før du ble journalist? Jeg tror jeg var faktisk så ung som 12 år. For jeg leste allerede på den tida flere aviser, og ble selvfølgelig en besserwisser som ungdom. Så man har den med seg. Men i en periode så hadde jeg litt lyst til å gå naturfagretning, altså det å for eksempel bli lege. Og det har kanskje litt sammenheng med at man i ungdomsårene, eller i tenårene, havnet i en situasjon der man fikk nyresvikt, og livet forandret seg, og man så verdien av helsetjenestene, og for en utrolig viktig jobb de har. Så tankene går ofte til dem og den jobben de gjør og jeg har jo selv vært ekstremt heldig, kan du si, i helsevesenet, og har bare gode erfaringer i realitet for min egen helsestel. Så da er man utrolig takknemlig ettertid, og da var også tanken det at det hadde vært interessant å være lege. Så